Ja, da står vi her med Atle Bergseth, leder i Kvernbit idrettslags gruppe for roing og seiling. Hva har denne aktiviteten i dag gått ut på? Det har vært mye logistikk med flytting av båter. Vi har fått låne en Hardangerbåt, en seksæring, som har vært kirkebåt i Hardanger, bygd i 1895. Og den har vi nå fått hit til Storavatn i Mæland. Og den skal vi nå bruke allerede nå i høst her til å ro og seile litt på Storavatnet. Så har vi òg en Nordfjordfæring som òg ligger i naustet. Så den skal vi òg bruke. Den har vi ikke seilt til. Men den Hardangerbåten, den har vi råseil til, og vi har òg spriseil til den. Jeg vet ikke hvor lenge siden det der har vært båter med seil. Og iallfall tradisjonsbåter med seil på Storavatnet, men det tror jeg blir, ja, det blir litt av en begivenhet når vi får de ut på, begge to. Da er vi ved Rilandsvatnet på Vikebø, rett ved Rossland skule. Og her har det skjedd en del siden sist vi var her, Atle. Ja, når vi var her sist, så var her bare et stort utmarksområde i forlengelsen av skulen sitt område. Og det tilhører da Mæland kommune, og dette er faktisk en av de få plassene rundt hele Rylandsvassdraget at det er mulig å få til noe på. Og så fikk vi da en arkitekt til å lage en skisse, og så har kommunen da jobba videre med det og sa at dette går greit, vi skal få en del statlige spillemidler i tillegg til det som kommunen bevilger. Og nå er det laget ovenfor vannet her nå, så er det laget stor parkeringsplass. Den skal brukes til anlegget her, for de som er på vannet, men òg for de som går tur da i utmarksområdet her. 25-30 biler er det plass til. Her er fin vei ned. Og her er laget en stor plass her. Der det går an å der en kan snu hvis det kommer større biler med båter. Og innenfor her så er det et stort område nå som vi kan lage til langnaust. Her er faktisk plass til fem langnaust på 6 ganger 18 meter. Om det blir så stort vet vi ikke, men her er iallfall rikelig med plass. Så når vi nå tenker vi halvannet og to år frem i tid, så tror jeg at noen av naustene står klare. Kan du si to ord om Rylandsvatnet? Rylandsvatnet, det er ett av tre vatn som til sammen har nemninga da Rylandsvassdraget. Og det består da av Rylandsvatnet som er her. Det renner ut i sjøen. Og herifra og innover så er det nå ca. 2 km. Og rundt en sving da, rundt et nes, så er det 3 km. Så dette er ganske langt. Fra Rylandsvatnet så er det da på et litt høyere nivå, men like ved vannet, der ligger det da et Bjørndalsvatnet. Og det henger sammen med en kanal der vi kan få båter imellom, ganske store båter, til Storavatnet. Storavatnet da, det er 6 km langt, og der er det knyttet veldig mye kulturhistorie til det vannet. I tillegg så er det mye fisk, mye aure, mye røyr. Ja, Atle, nå har vi forflyttet oss. Hvor er vi havna nå? Nå er vi i Flatøyosen. Vi er nede ved sjøen i en del av Flatøyosen som heter Skitnedalsvika. Og Flatøyosen, det er et fantastisk sjøområde som ligger mellom Flatøy og Håøy. Og da er vi like på nordsiden av Nordhordlandsbrua og riksveien som går over Flatøy. Og her er da et område som er helt unikt med tanke på roing og seiling, og spesielt hvis en tenker på barn og unge, opplæring, men òg turisme. Fordi at her kan aldri bli stor sjø. Her kan være såpass vind at det går an å seile, med store bølger, det blir det aldri. Så her nede ved sjøen har da Mæland kommune satt av området til sjøsportsenter. Det er planer om stor utbygging av Flatøy med bostadområde. Om noen år, på hi sida av bukta her, hva ser du for deg at Flatøyosen fellesnaust da kan bestå av? Da tenker jeg et fellesnaust som består av anlegg både for roing og seiling og padling. Og med roing og seiling, da tenker jeg tradisjonsbåter, f.eks. Oselvere, men òg selvfølgelig Nordhordlandsbåter og andre båter som da er klinkbygde båter som er bygd langs kysten.
Jeg tenker også moderne seiljoller, for det kan være snipe, det kan være feva eller laserjoller. Og jeg tenker også selvfølgelig kanopadling og ikke minst kajakpadling. Fordi at vi har en egen, i Nordhordland så har vi Nordhordland Padleklubb, og de har stor aktivitet og masse kajaker, og det er voldsomt populært. Og det tenker jeg også i sammenheng med dette her. Hva slags brukere ser du for deg ønsker å komme til denne staden i Skittenalsvika for å komme seg ut på vattnet? Vi snakker i alle fall om anlegg for alle generasjoner, fra barn, helt fra barnehage, men også opp til eldre mennesker. Og da innenfor idrettslaget, innenfor turlag, innenfor Nordhordland Fiske og Fiskarlag. Men vi tenker også ikke minst skolebruk. Og det med skolebruken er jo veldig interessant, fordi at vi har 12-15 skoler i området her som har innenfor gangsykkelavstand. Og da snakker vi om 3-4 000 barn og unge, og vi snakker om over 100 skoleklasser. Det er også interessant nå at Forbundet Kysten, de jobber med å få sammen med Universitetet i Tromsø med å få til økt bruk av tradisjonsbåter, og få det inn i turistsammenheng. Og denne plassen her er helt ideell også med tanke på det. For her er det bare noen 100 meter opp til riksveien. Her er laget til parkering. Her kan turistbussene stanse. De kan gå ned til sjøen her. Og så her kan turisterne få prøve seg med tradisjonsbåter til roing og seiling. De kan ta en tur bort til Håøy. Der kan de ha lunsj eller kaffe. Og der er fin turvei helt opp til toppen av Håøy. Hva vil skje med prosjekt Fellesnaust nå høsten 2018? Det første det er å få laget en tegning hvordan dette kan se ut. Og der har vi kontakt med arkitekt som kan gjøre det. Så er det å presentere dette da for samarbeidspartnere, som da vil være padleklubb, seilforening, skoler, kommuner. Selvfølgelig først og fremst Meland kommune, men også Lindås kommune og for ikke å si Alver kommune.